Hei, Hans Jon. Hallo, Brede. Er du i gang med å pakke? Ja, nå er det siste som skal opp i esker før vi flytter. Er vi i ruta? Ja, jeg tror det. Det virker som det går på skinner. Jeg håper det i hvert fall. Nei, ja, jeg ser frem til å få dere litt nærmere drifta her, så vi får hendene litt ned i grøten. Det er det som er kult, altså få noe annet enn et head office, få liksom driften inn i blant oss. Det gleder jeg meg veldig til. Det blir kult. Det ser jeg frem til. Ja. Bjørneboa, hvordan går det med han? Ja, han sturer litt, tror jeg. Sturer han litt? Ja, han er liksom, du vet hvordan det er med veggene hans, og han er litt redd for det. Du må peppe den opp litt, Brede. Han trenger det. Ja. Hei, Jan. Nei, men hei, Brede. Er du klar for å flytte, eller? Flytte? Jeg skal ikke flytte. Det er på dette kontor jeg har tenkt alle de lange og viktige tankene. Det har jeg tenkt å fortsette med. Her skal jeg sitte. Det er her det foregår. Det tror jeg blir her, ja. Det er det verste jeg har hørt. Nei, jeg mener det. Det er sunt for deg å komme deg litt ut i den virkelige verden, og nærmere der vi faktisk er ute og tjene penger. Det er viktig. Ja, ja. De kan jeg snakke med på telefon. Telefon? Ja, mail. Nei, dette går ikke. E-mail? Nei, dette går ikke. Er det e-mail noe vi nettopp har fått? Vi må videre til plan B. Plan B? Gutter! Hva er dette? Det er mitt kontor. Hjelp, jeg trenger hjelp. Steven Mertz, hovedvernombud, jeg trenger hjelp. Vi trenger noen flere folk her. Kom og hjelp da. Det går helt fint, Jan. Det går helt fint. Altså, hvor skal vi nå? Jeg har eget kontor på Skøyen, og det har jeg tenkt å bli på. Hvorfor skal jeg sitte her? Ja, men hei, Rolf. Hallo. Hva gjør du her? Det er min gamle arbeidsplass, dette, vet du. Ja, men har du tenkt å begynne her sammen med oss, eller? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror jeg er ferdig med den plassen her for mange år siden. Når har du jobbet her, da? Fra 76 og frem til litt på 2000-tallet. Sånn, vi la jo ned her i 99. Så jeg var i Kværner i 26 år, da. 26 år, og en del av de som hovedtillitsvalgt? Ja. Men hva produserte dere her? Vi produserte først og fremst vannkraftmaskiner. Så turbiner og alt det utstyret som følger med til å lage vannkraftverk i norske fjellheimen, og etter hvert også i utlandet. Så selve verste her, det vi står i nå, såkalt tverrskipet i plateverste, det var skreddersydd for å lage store, komplette vannkraftverk med alt utstyr, til og med rørgatene. Tjukke ståplater som vi valsa og sveisa sammen til rør, 5 meter i diameter, som da ble kjørt opp i fjellet og lagt for å få vannet fra fjellet og ned til turbinen. Hvor mange var som jobbet her sånn? Vi var på det meste litt i underkant av 1000 arbeidere, og en 500-600-700 ingeniører og andre funksjonærer. Så det var en stor industriarbeidsplass? Det var en av de største industriarbeidsplassene, ja. Men hva tenker du som gammel industrimann når du ser tjenesteytende næring rykker inn i lokalen, og de er helt forskjellige? Ja, det er vel på mange måter en naturlig ting enn det, selv om det er vemodig. Og jeg er sikker på at en del av mine gamle kollegaer, de vil ikke sette sine ben her, fordi de forbinder dette her med noe helt annet. Fy faen, det er morgen, vi vil hvile her i gården. Klokken 6 er vi på plass på Kværner, bruk et jævla sted. Vi hører til på kampen, vi har ikke glemt den slampen. Som han som snøt oss, så vi kjente at det sved. En krone her, en krone der, vi måler det i timer. Det er noe som ikke rimer, vi har knapt nok råd til brød og vann. For Sveinup svikter oss, nå er vi rede til å slåss. En jævla røst er ifra øst, for vi er stolte av vår stand. Men hva synes du vi i servicenæringen skal ta med oss fra den gamle industrikulturen? Jeg tror det er
det som på mange måter preget denne bedriften og hele denne bransjen, det var jo nøkternhet og hardt arbeid. Det er det som kjennetegner en sånn virksomhet som dette her. Hei, Jan. Hei, Brede. Hvordan går det? Over all forventning. Det gjør det, ja. Ja. Hadde jeg visst dette her, så hadde det ikke vært nødvendig å bære meg ut av kontoret. Ikke sant? Dette er jo fantastisk, lys, trivelig, samhandler, ser masse mennesker, hilser på masse mennesker. Ja, du hadde rett. Ut i grøten, der det skjer. Ut i grøten, der det skjer. Her sitter Nina og Sissel. Nina, hva tenkte du første dagen du flyttet til deg fra land en uke siden? Jeg tenkte at det var veldig, veldig fint her, og jeg gleder meg til å begynne å jobbe her. Det gjorde jeg. Det var litt stivt i begynnelsen, og litt sånn, man tørte ikke å prate helt og sånn, men nå er det veldig mye bedre. Hei folkens, kan jeg bryte av to sekunder? Ja. Hvorfor har du satt dere inn her nå? Vi har satt her for å kunne jobbe litt fritt, uten å måtte boke et møterom. For å få slippe å plage de andre med støy i gangene. Hei Tom. Hei Jo. Jeg ser de har plassert deg ved en av Norges mest trafikerte veier. Er det mye støy? Nei, altså vi har jo diskutert, og det er faktisk helt stille. Helt stille fra den mest trafikerte veien? Ja, selv når man sitter her på kvelden og det ikke er noen andre her, så kan man ikke høre veien i det hele tatt. Så innemiljøet vil du si er bra med hensyn til støy? I hvert fall når det gjelder lyd, så er det veldig bra. Nå blir jeg jo stadig forstyrret i arbeidet. Hei Hansson. Hallo Jan. Hvordan trives du? Veldig bra. Helt fantastisk. Hva er det primære du vil oppnå ved å samlokalisere ISS og flytte inn i disse moderne lokalene? Nei, det er jo integrasjon det her, Jan. Ikke sant? Vi er et selskap, et brand og så videre. Og det synes jeg dette her understreker, og det er det som er viktig. Ved siden av det så synes jeg det er vakkert. Og det er savnet lenge å ha noe som på en måte gir en sånn der good feeling. Og det synes jeg det gjør. Føler du at vi klarer å skape de kraftsentrene som vi har drømt om? Jeg håper det, og jeg håper at vi får gjester, våre egne medarbeidere fra hele landet, inn her på kurs, og at vi bruker disse fasilitetene til på en måte å spre det gode budskap. Det håper jeg, og jeg føler liksom at det her skal være hjemme til hele ISS-organisasjonen. Okay, da har vi den.